Da fortsetter vi dette møtet med sak nummer 032 AB 22. Det Kasem Stein og Bygg ved Ayman Zaidan Kasem og Klager B, håndverkstjenester ved Falala, ved Mohammed Ibrahim Falala, mot Telemarksavisa. Skal vi se, og den skal Ingrid Nergård Nordtveit lese. Vi har får en parallell mot Varden etterpå, det var derfor jeg ble plutselig litt i stuss her, men vi tar den... Den med disse to klagerne mot Telemarksavisa først. Vær så god. Ja. Klagen gjelder tre artikler i Telemarksavisa. Der en huseier beskylder et byggfirma for å ha ødelagt huset hans. Ifølge huseier har byggfirma bedrevet hærverk og svindel i stedet for å pusse opp det opp som avtalt. Han hevder også å ha kontaktet politiet. Byggefirma avviser all kritikk. Klagerne byggefirmaets leder og en av firmaets håndverkere. De mener Thea har ødelagt deres gode navn og rykte, og at de har mistet alle jobber etter avisens omtale. De mener det publiserte er usant, og reagerer på at avisen har trodd på huseier og stolt på det han har fortalt. Klagerne anfører brudd på varvarsomplakatens punkt 3.2, som gjelder kildekritikk og kontroll av opplysninger. Klager har etter hvert skaffet et notat fra en takstmann som ifølge dem underbygger at det publiserte er feil. Telemarksavisa avviser brudd på god presserikk. Det anføres at dette er en sak som dekket på vanlig måte, og at klager fikk rikelig med anledning til å svare på anklagene. Dette en klassisk påstand mot påstandssak, skriver Thea, som viser til at Thea også intervjuet en takstmann som var i huset for å gi en vurdering. Pressens faglig utvalg, PFU, vil innledningsvis understreke at PFU ikke gjør egne undersøkelser for å finne ut av faktum i den konkrete boligsaken. PFU vurderer det journalistiske håndverket om Vær varsom-plakatens krav til kontroll av opplysninger oppfylt. PFU understreker videre at utvalget forholder seg til hva som var kjent eller burde vært kjent på publiseringstidspunktet, og ikke informasjon som kommer frem i ettertid. PFU vil også understreke at det opp til mediene å avgjøre hva som journalistisk interessant å omtale. Slik PFU ser det, hadde denne saken offentlig interesse, men utvalget mener det store svakheter i den første publiseringene. Det ingen tvil om at de påklagde artiklene rammer klagerne og klagernes virksomheter. Hardt. Huseier kom med svært sterke anklager som støttes opp av bildemateriale og fagfolk som huseier har kontaktet. Den som blir anklaget må få anledning til å komme til ordet og belyse sin side av saken, og det var derfor påkrevd at Thea også kontaktet motparten. PFU konstaterer at Thea gjorde det. Med hensyn til hva varsomplakatens 3.2 om kravene til kildekritikk og opplysningskontroll, så holder det imidlertid ikke nødvendigvis bare å referere hva en part sier, og la motparten kort avvise anklagene. Det kan innfri kravet til samtidig imøtegåelse, jamføre ved varsomplakatens 4.14, men sterke og rammende beskyldninger må også underlegges en kildekritisk tilnærming og en opplysningskontroll. PFU mener at Thea i dette tilfellet skulle gjort flere undersøkelser av fakta før publisering og tatt større forbehold i fremstillingen. Utvalget minner også om at mediene ikke bare skal sitere kilder, men det må også stilles kritiske spørsmål til kildene. Utvalget viser her til det grunnleggende prinsippet i all journalistikk om at mediene skal tilstrebe kildebredde, være kildekritiske og kontrollere at opplysninger korrekte, jamfør med varsomplakatens 3.2. PFU merker seg at saken ble mer nyansert i den videre dekningen, men mener dette ikke veier opp for den mangelfulle kildekritiske tilnærmingen i de første artiklene. Telemarksavisa har brutt god presseskikk på punkt 3.2 i Vær varsom-plakaten. Takk skal du ha, Ingrid. Da åpner vi for diskusjon om denne saken. Stein? Jeg kan begynne. Takk. Det er jo helt klart at det er 3.2 som er den problematiske paragrafen her. Kildekritikk, opplysningskontroll. Thea har kontaktet motparten her og også fått svar. Påstanden stemmer ikke, det det han sier. Det hadde vært en stor fordel hvis klager hadde svart tydeligere på anklagene i den første saken. Ikke bare avvist dem, men det avisas ansvar å kontrollere det som publiseres. Utfordringen i saken ligger jo i hva som egentlig var avtalt mellom partene. I møtegåelsen i saken var at dette var avtalen med eieren. Jeg skal ta dette til retten, sier Kasem kort, det er det som står i avisen. Her kan det virke som Thea synes de har gjort nok når de har spurt motparten.
men publiseringen er da hardt vinklet. Familien kom hjem til et totalt ødelagt hus og døde kjæledyr. Ikke noe problem, sier entreprenøren. Det er det de bruker som, titel fra det han har sagt. Så kommer fakta som gradvis fram i de påfølgende publiseringene, ikke minst i de som ikke er innklaget, og at dialogen, da vi får vite litt om dialogen på arabisk, om hva som er sagt mellom partene underveis. Og da ser jo ikke saken like enkel ut. Det virker som Thea har kommet til det samme, og at det er kanskje formildende i forhold til vår konklusjon. Det er jo litt strengt med fellelse, synes jeg, men spørsmålet er om vi kommer unna det. Jeg er litt grann i tvil, fordi han kom jo til ordet, altså det er en 3-2-sak, de har forsøkt, de har snakket med bygningskyndige folk, men de var jo der på vegne av, eller innkalt på vegne av huseier, og det er klart at de var sånn sett, selv om man må jo ta den faglige integriteten dems også på alvor, så hadde jo de en interesse av å, håper å si, få jobb i bakkant, som i hvert fall den ene av dem fikk, det var jo han som da skulle gå løs på dette arbeidet etterpå. Så de har helt åpenbart ikke gjort nok i forhold til de første publiseringene, særlig den aller første. Men er det nok til et helt streit brudd, eller skal vi lette litt på det? Jeg er litt i tvil om det. Så jeg vil gjerne høre hva andre sier. Takk, Stein. Vi får høre rundt bordet. Ingrid? Ja, jeg kan begynne med konklusjonen. Jeg er enig i konklusjonen at det er et brudd på 3-2. Jeg synes det er en god uttalelse. Jeg tenker at det er voldsomt at du får forelagt en påstand, og så avviser du den, og så stopper det litt der, på en måte, ikke sant? Da har man jo for så vidt ikke gjort seg skyldig i 414, men det blir for dårlig kildebredde på dette, og opplysningskontrollen skulle ha vært utført på en helt annen måte etter mitt skjønn. Det fremstår som en veldig sånn ensidig: dette har skjedd, og så tar man det for god fisk. Så jeg tenker at det er et... Jeg opplever det som et klart brudd. Takk skal du ha, Ingrid. Da er det Gunnar. Jeg er langt på vei enig, Ingrid, sånn. Nå gjør jo ikke klager det lettere for redaksjonen ved å være så avvisende. Det måtte være det som gjør at det blir kritikk i stedet for rent brudd, han kunne jo hjulpet dem med opplysningskontrollen og hva denne muntlige avtalen med byggherren var. Sånn, men også da sånn dette her at de har en annen kilde, og det er en håndverker som er innleid av huseier, som åpenbart har interesse av å backe opp huseiers historie. Og jeg synes jo den videre dekningen, det som ikke er innklaget, viser at redaksjonen selv også forstår at her har de vært litt for mye mikrofonstativ i første sak. Men det ligger mellom kritikk og rent brudd. Og kritikk da, for det eneste formidlende er at klager er såpass kort, i hvert fall det som er gjengitt. Vi må jo tro at det er representativt for kontakten mellom journalist og klager. Takk skal du ha, Gunnar. Nina? Ja, jeg
synes det er fint med den konklusjonen som står med brudd, og det skyldes jo også at jeg synes ikke jeg har blitt så veldig opplyst av den tilsvarsrunden om hva som har vært forelagt og hvordan de har jobbet med dette, så derfor så synes jeg ikke at det tilstrekkelig å si at da det kritikk, for jeg vet ikke hvordan dette fremstilt, vi har fått liksom et bitterlite utdrag, det gir meg ikke den informasjonen jeg trenger for å kunne si at ok, men her har de anstrengt seg, klager må bære noe av ansvaret for at denne fremstillingen ble sånn som den ble, så for meg så det i hvert fall ikke tydelig nok. Og så synes jeg også at de har vært veldig konstaterende. De starter i ingressen med at nå må trolig hele huset rives som følge av entreprenørens arbeid, som veldig konstaterende, ikke noe forbehold overhovedet. Og en ting på en måte vinklingen og at man velger det, men her kommer man jo også, fremstillingen bærer jo preg av at man ikke har tatt de nødvendige forbehold da, som man jo burde tatt når man ikke helt sikker på hva som har vært avtalt, for eksempel. Det var en muntlig avtale, så det jo heller ikke da mulig for de å sjekke denne avtalen på noe vis som de kunne gjort hadde det vært en skriftlig avtale, for eksempel. Sånn at da blir det en større utfordring rundt det, som burde vært fulgt opp da bedre fra Telemarksavisen sin side med å sjekke ut hva er fakta i denne saken, så blir det bedre etter hvert, men særlig denne første artiklen slår veldig hardt. Jeg vil jo si, hvis jeg hadde lest dette, så hadde jeg jo aldri bedt de om å gjøre noe jobb hos meg, så såpass rammen det, så jeg tror han på at det flere som da i en tid hvor mange skal pusse opp og sånt, at man ikke ønsker å benytte seg av hans tjenester da, så det slår ganske kraftig, og når det viser seg at saken litt mer komplisert enn det som framgår i første artiklen, og det såpass rammende forklager, synes jeg helt fint med et klart brudd. Takk skal du ha, Nina. Øyvind? Ja, jeg følger det resonemanget. Jeg synes det en god uttalelse. Og jeg synes ikke det formildende nok, det som Gunnar inne på. Så jeg tenker også at det rent brudd. Nina? Ja, så er det en veldig god uttalelse. Jeg mener at det et rent brudd. Og jeg synes det som plaget meg litt, som Nina jeg satte ord på, det rart at ikke avisen brente muligheten til å opplyse saken bedre i tilsvarene sine. Fordi det kunne kanskje vært, hvis de hadde fortalt mer av arbeidsmetodene sine, og de hadde understøttet det Gunnar sier, kunne jeg gått med, altså da skjønner jeg hva Gunnar sier, men jeg mener at det et rent brudd, sånn som saken og at det primært den første artiklen som da veldig problematisk. Takk, da har hele utvalget uttalt seg. Jeg enig i at den første artiklen ikke spesielt god, og at den framstår veldig ensidig, og at man på en måte har lagt denne huseierens sannhet og virkelighetsoppfatning til grunn. Men så er det jo veldig uheldig da, at klager ikke bidrar til noe opplysningskontroll, eller å opplyse saken ytterligere, eller å peke redaksjonen i retning av hva som han mener er riktig. I hvert fall så går ikke det fram da, av det publiserte. Og hva egentlig klager har sagt til redaksjonen, og hvordan denne metodikken har vært, og alt som har skjedd fram til publisering, får vi jo ikke vite, fordi at Thea bare bestrider at god presseskikk er brutt. Og det synes jeg jo et ganske dårlig tilsvar, og dårlig opplysning fra Thea sin side, men det er nå deres privilegium å gjøre det på den måten. Så har jeg også tenkt jeg har tenkt på likevel da hvordan avisen kanskje har opplevd det, fordi at man sitter jo tross alt med en form for en dokumentasjon, selv om det sett med huseiers briller, så jo alt revet ned, og det gode og for så vidt sterke bilder da, av alt som ligger på plenen utenfor. Så jeg kan jo forstå at man tenker at man har på en måte kontroll på opplysningene, men det jo, som flere har vært inne på, den der muntlige avtalen, hva var egentlig avtalt mellom partene, som jo det springende punktet her da, i hvilken grad dette kritikkverdig fra klageside eller ikke. Jeg tenkte det nok som både Stein og Gunnar, at jeg synes at et rent brudd på 3.2 noe strengt, fordi det var også begrenset hva redaksjonen fikk av opplysninger, og hvordan man kunne kontrollert dette da. Og hvor langt strekker også den undersøkelsesplikten til redaksjonen seg? Skulle de på en måte hyre inn en helt uavhengig
takstmann eller fagperson da, til å vurdere dette. Uansett så det kunne man kanskje gjort på kvaliteten av arbeidet, men man ville vært like langt med hva som var avtalt mellom partene. Og skal det være umulig å omtale en sånn strid? Det tenker jeg jo ikke at det skal, men det er kanskje noe med vinklingen da, at man kunne vinkle på at det er total uenighet. Altså slik ser det ut, hva som er bakgrunnen for det, hvorfor det har blitt som det har blitt, er det veldig sterk strid om mellom to parter, og nå havner de retten, det er vel egentlig der vi står litt da, og så har de valgt å vinkle mye sterkere på den ene parten. Om det er at det skal være et pressetisk brudd på 3-2, synes jeg er strengt. Jeg tenker at det kunne i hvert fall vært mildende til kritikk, og så skjønner jeg jo at hele utvalget synes at det blir en fellelse, sånn som jeg hører dere. Men jeg er ikke så klar på at dette er et rent brudd, da, fordi at jeg tenker at det må kunne gå an også å omtale boligtvister, og det er jo en stor sak i lokalmiljøet, og en veldig relevant sak for folk. Sånn at jeg synes det er strengt å kjøre det som et rent brudd. Gunnar? Ja, så er også det, men samtidig så er det altså, det er jo en sak, den første saken er ganske blottet for kritiske spørsmål til huseier. Altså, når du reiser på lang ferie, og skal ha håndverker i huset, og kanariefuglene dine står der, og møblene ikke er ryddet ut. Det er ganske mye å spørre om. Hva var det egentlig som var avtalen her, og hva var planen? Hvor omfattende var liksom oppdraget? Det er ingen tegn til liksom at man har en kritisk og journalistisk tilnærming til huseier. Det teller jo skjerpende, men jeg ser ikke noen grunn til å ta dissens hvis flertallet mener det er rent brudd, og jeg mener det er kritikk, så er det jo ikke noe å ta dissens på, men jeg synes jo det hadde vært greit å samles om kritikk da. Jeg synes også det hadde vært fint, fordi at jeg tror jeg også kunne ha vært med på en samlet vurdering dersom det hadde vært en dersom det hadde vært flertall for det da. Vi kan jo ta en liten runde på hvor hardt dere vil stå på bruddet. Nina? Jeg vil gjerne ha rent brudd på dette, for jeg synes det er så totalt ødeleggende for klager. Og i tillegg så synes jeg det er ekstremt hardt vinklet, også dette med, liksom, med døde kjeler, det har du også dyttet opp i selve liksom, overskriften, som om det er, liksom, i all verden er det entreprenørens ansvar, har det vært en avtale at han skal ta vare på disse dyrene? Altså, og det, ikke sant? Det er veldig mye her som jeg synes ikke er også ikke mitt problem, så det jeg blåser om dyr dør og huset er ubeboelig, altså Det er utrolig kraftig da. Og så bygges det opp liksom, i hele artiklen under at det er sånn det er, og så er det liksom nesten knapt en motstemme å finne i det, og det synes jeg er rent brudd, rett og slett. Ingrid? Jeg er enig i at det er et rent brudd, og det er akkurat kombinasjonen av den veldig harde vinklingen med nesten kjemisk fritt for kritiske spørsmål. Stein, du har jo tatt i ordet vel for at det er strengt. Ja, jeg synes det er litt strengt, og så er det ikke noe å ta dissens på, som du sier. Jeg legger merke til det der. Han sier faktisk at dette var avtalen med eieren. Og så spør jo ikke Thea noe mer om det. Har dere virkelig avtalt at han skulle rive hele huset innvendig? Det er et helt logisk oppfølgingsspørsmål som ikke blir stilt. Og det skyldes jo egentlig ikke at denne entreprenøren ikke ville svare, men han ble ikke stilt det spørsmålet. Han sier jo at det var dette som var avtalt. Så, og det har de ikke lagt vekt på, egentlig. Så det er litt sånn, jeg tror nok at vi må felle, men jeg ville da gå for kritikk. Øyvind? Jeg tenker at det er brudd. Jeg tenker også i denne saken her at
klager som da kontaktet av medier synes å være en som ikke medievant på en måte. Så det skjerper grunnene til å gå bredere ut og opplyse saken. Takk. Nina? Nei, jeg opprettholder at jeg synes det et brudd, ja. Jeg følger de andre som argumenterer for det. Og jeg synes, ja, jeg vet for lite om arbeidsmetodene til Telemarksavisen til at jeg kan gå for kritikk. Ja, skjønner. Det blir jo en fellelse uansett, og akkurat når det gjelder graderingen av fellelsen, så ser jeg også at det ikke er så veldig stort poeng å ta dissens på det. Jeg mener at dissensene bør egentlig ideelt sett da, forbeholdet som man mener at det et ikke-brudd, eller et brudd, altså, eller også om det om mediet går fri, eller om mediet ikke går fri, og her mener vi jo alle at det ting å sette fingeren på, og at det vanskelig å la dem gå helt fri. Så da blir konklusjonen at det brudd, og Telemarksavisa har brutt god presseskikk på punkt 3.2 i Vær varsom-plakaten. Det vi ikke har diskutert hvilke artikler vi snakker om, og for mitt vedkommende i hvert fall, så det artikkel nummer 1 som jeg mener at skal merkes. Det tar seg jo opp i både kildebredden og forbeholdene etter hvert som dette sakskomplekset skrider fram. Er dere enige i det? Ja. Flott. Tusen takk.